Andreas Leknesund, da vant du sammenlagt. Jeg gjorde det forrige gang. Det gikk noen år imellom før det kom en ny nordmann og klarte å vinne Arctic Race. Ja, det artig. Altså, som du sier, du har vunnet Arctic, og det allerede noe... Altså, jeg var en liten gutt da. Du kjørte fra alene ned Kongsbakken I Tromsø. Det et minne jeg har. Og faktisk, altså, Arctic og særlig det jo noe som har brent inne, som egentlig... Altså, jeg en av grunnene til at jeg valgte å sette sykkel, så ja, altså, Arctic Race spesielt for meg, det å vinne jo også ja, veldig spesielt. Når du stod på startstreken I dag tidlig, trodde du at du kunne, en ting å vinne etappen, men trodde du at du kunne klare å vinne sammenlagt, for du lå jo litt langt bak? Nei, altså, overhovedet ikke. Planen min I dag var egentlig bare å skrike I brud, skulle egentlig bare se hvordan benene var, fordi jeg følte meg veldig dårlig I går, og var litt sånn her, lurte på, jeg begynner å bli syk, skal jeg stå av, skal jeg starte, altså, var litt sånn her, ja, oppe I hodet mitt så var jeg rittet litt sånn over for min del, så, men det også litt derfor jeg kanskje senker skuldrene litt, det blir litt angrep og sånn, så tenker jeg at jeg kan I hvert fall prøve å komme I et brudd, og sånn at det blir litt god stemning, og så var det også, når jeg havnet der, så tenkte jeg at, hvis jeg kan få en runde alene og få nyte stemningen litt, så er dagen komplett for min del, så, Så ble det en runde, og så ble det en til, og så var det jo mål, og det hadde jeg virkelig ikke trodd. Nei, det var mektig imponerende, og jeg vet jo, du lå I brudd hele dagen. Da pleier det å være sånn at nå kommer deg inn I de avgjørende rundene, så kommer det rytter med friske bein bak, og så bare setter du noen av verdens beste syklister på plass. Det må jo ha vært en av dine beste dager på sykkelen. Altså, godt spørsmål. Altså, jeg trives jo med den type sykling da. Når jeg havner I et brudd, så jeg på et ganske selvsikker på at jeg får lignet de her to andre jeg satt med som skulle klare å kjøre fra meg. Så det var litt sånn tanken min bare å komme alene på runden og så kjøre alt jeg har. Og jeg vet jo at det passer meg bra, men som du sier, altså, og bakken inn på runden var mye hardere enn det jeg trodde. Så når jeg kjørte den første gangen, så var jeg sånn, ok, jeg kommer til å bli hentet straks. Men så hørte jeg liksom på radioen at det var litt kaos bak, og det var liksom gruppe som gikk og sånt, og at de tok ikke noe særlig innpå, så da det var selvfølgelig gøy å få noen runder, og så, ja nei, det kostet mye, det gjorde det. Gratulerer og nyte denne seieren og følelsen med å vinne Arctic Race of Norway fra Tromsø og Nord-Norge. Ja, tusen takk, det nytes. Bra, takk.